Warhead Soda. Warheads er et amerikansk merke som er kjent for sine sure produkter. Vi starter med Black Cherry. Den var veldig sur og smaker kirsebær. Blue Raspberry. Denne var litt mindre sur og smaker bær. Vannmelon. Smaker vannmelon og er veldig sur. Sitron. Smaker litt sånn sur lemonade. Til slutt, grønt eple. Smaker grønt eple og er litt sur. Her er deres surhetsranking fra mest sur til minst sur.